så er alt taften for dig. Skal jeg på den kjolen eller den kjolen? For å holde kjeften på deg. Er du ferdig snart, eller? Og tar å holde kjeften på deg. Hvis du hadde hatt en tidsmaskin, hvor ville du reist da? Vet du hva? Tar å holde kjeften på deg. Tar å holde kjeften på deg. Tar å holde kjeften på deg. Fra munnen din, ta og hold kjeften på deg! Har du sett det YouTube-klippet med den apen? Ta og hold kjeften på deg! Kan ikke du spille en låt til da? Ok. Ta og hold kjeften på deg! Lenge siden sist har vi sett deg på kanskje 5 år eller noe sånt. Ja, hvordan går det da? Skal vi møtes og ta en kopp kaffe en dag, eller? Så er du liksom kul på det, eller sånn. Tar all kjeft på deg! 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 Fisk deg alt sammen! Tar all kjeft på deg! Tar all kjeft på deg!